Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et eksempel der vi bruker formelen for å finne avstanden mellom et punkt i rommet og et plan som ligger og svever i rommet. Vi tenker oss at vi har oppgitt et punkt A med koordinatene 2, minus 8 og 7. Og så har vi et plan beta, som har følgende ligning, 2x pluss 3y minus z minus 1 er lik 0. Og da har vi også lært at formelen q, som er avstand mellom punktet og planet, er lik absoluttverdien av ax1 pluss by1 pluss cz1 pluss d delt på rota av a1 pluss by1 pluss c1, slik. Det er formelen. Og regner vi ut den, så finner vi avstanden mellom punktet A og planet beta. Og hva skal vi putte inn i formelen? Jo, i punktet A så har vi x1, y1 og z1, det er sånn. Og faktorene foran x, y og z i ligningen for planet, det er a, b, c og d. Altså ikke, vi tar ikke med x, y og z, men vi tar med faktoren foran. Da kan jo vi bare putte inn i formelen, og så ser vi hva vi får. Da har vi at a, som er 2, ganget med 2, pluss 3, ganget med minus 8, pluss minus 1, c minus 1, ganget med 7, minus 1, som er d, og i nevner så har vi 2 i annen pluss 3 i annen pluss minus 1 i annen, på den måten her. Da ser vi at det går ganske raskt å regne ut den formelen der, så lenge man holder tunga litt rett i munnen. Da får vi at 2 ganger 2 er 4, minus 3 ganger 8, det er minus 24, minus 7, minus 1. Vi teller, og i nevner så får vi da rota av 4 pluss 9 pluss 1, den måten der, og da ender vi opp med, skal vi se, der får vi minus 28 i teller, og rota av 14 i, skal vi se, rota av 14 i nevneren her sånn. Og da, ja, her kan man utvide og jonglere litt, men, og minustegnet forsvinner på grunn av absoluttverdien, og da ender man opp, hvis man regner ut det her, med 2 rota av 14. Her sånn. Ja, slik brukes formelen, og man kan ganske raskt regne ut avstand mellom et punkt og et plan.